Fortell Bernt Bykløm Bjerke om leteaksjonen og resultatet. Altså, vi har lett hele natt etter en mann på 20 år som har vært og jakta på krabber, eller fisket ut i krabber. Han ble sist sett ytterst på øyene. Og vi har lett fra klokken cirka 1:30. Og han ble funnet nå på i området som vi begynte å finsøke nå på morgenkvisten med dagslys. Da han viste at han har tatt tilhold i en hytte for å få varmen. Han var dårlig kledd og sovet og funnet sånne klær og vært varm. Og nå er han i god behold og på vei hjem til familien sin. Det blir litt av en leteaksjon. Det blir det. Her er det både sjø og land. Og lite kjennskap til personen og hvor han kan gjøre av seg. Så det, da måtte vi bare, ettersom det er sjø som er et veldig kaldt element i det været her, så må vi prøve å gjøre det så fort som mulig. Og vi visste ikke om han var i sjø eller om han var på land. Så vi måtte gjøre det vi kunne, bare i alle muligheter. Dere fant han, var det langt unna der klærne hans ble funnet, der han hadde gått i land? I luftlinjen så er vel ikke mer enn en par hundre meter, tenker jeg. Så vi har jo vært på disse hyttene før, men da har han tydeligvis ikke merket at vi har vært der og banket på. Så det var vel redningshelikopteret, og så Sea Kingen som så han, og så rett etterpå så var det en hundefører fra norske redningshunder som så han. Og fikk han bort oss, til oss. Og da var han trygt gjenforent? Ja, han var ja, i hvert fall godt mot og varm og ja, bra form. Og det var det viktigste.